Velkommen tilbake til Nina syr om, hvor jeg nå holder på å sy en bikinitopp. Nå er vi kommet så langt at vi skal sluttføre akkurat dette med spilene våre. Så vi skal sy andre stikning på spilebåndet. Vi skal faktisk sette i spilene, og vi skal lukke igjen spilebåndet, slik at de faktisk da er fullstendig ferdige. Tiden har kommet for vår andre runde på spilebåndet. Og sånn som det ligger nå, så ligger det og gaper, og vi er nødt til å sy det helt fast og flatt, for at det skal kunne holde spilet vår på plass. Da begynner jeg alltid på den høyre skålen og sy meg rundt herfra, fordi at jeg vet at når jeg kommer til midten, så er det veldig ofte at mine bøylebånd overlapper litt. Og da kan jeg utnytte det til å bare snu midt oppi veden der. Nå kan jeg strengt tatt begynne helt fra kanten på strikken, for nå har vi jo sydd fast det vi skal ha strikk her. Så nå følger jeg altså kanten her. Så presise kan mot utsiden av kanten, og sånn at jeg får plass til en spile inni. Men du har litt å gå på hvis du føler at du svinger litt for langt inn på midten. Så det jeg sikter på nå, det er ikke det, altså jeg ser ikke egentlig etter hvor nålet treffer. Jeg ser etter hvor dette bøylebåndet, eller spilebåndet, hvor det går inn under foten. Og da har jeg på en måte en sånn pitteliten markering her, for det ligger en liten metalldings inn i foten. Så da prøver jeg liksom å justere inn bøylebåndet her, sånn at det går inn på likt hele veien. Når du kommer til nålen, da er det på en måte for sent å begynne å justere, så vi må gjøre justeringene her foran. Og nå kommer vi ned her, hvor vi har sydd fast strikken, midt under skålet. Og der ser dere nå at det var gunstig å legge på litt grann ekstra, så vi ikke nå må drive og sy spilebåndet i tillegg fast i strikken under her. Her liker jeg alltid å snu med nål nede hvis du har en sånn funksjon på symaskinen din, eller du trenger jo ikke det, for det er jo egentlig å ha litt kontroll på fotpedalen, så går det jo helt fint. Men når jeg snur her, så gjør jeg det med nål nede, så ingenting forskyver seg. Og så fortsetter jeg på samme måte nedover her, og igjen, så er ikke det nål jeg sikter på, jeg sikter også her på et sånt innbilt merke på syfoten. Så tar vi en liten titt. Da ser den ganske grei ut rundt her. Egentlig sånn som jeg hadde lyst til. Og i motsetning til BH'er, hvor vi venter med å sette inn spiler helt til slutten, så skal vi faktisk gjøre det allerede nå i dette trinnet.
Og vi er jo på en måte ferdig med det, håper jeg å si, det aller meste arbeidet på bikinien vår. Så nå skal vi dytte inn spilene. Og da husker vi at spilet er balansert sånn at de er, når du holder de rett, så er de litt lavere foran enn i siden. Og da gjelder det å huske å stikke riktig inn. Og da skal vi altså stikke spil inn i spilbåndet, og ikke mellom spilbåndet og BH-en. Nå får vi se, da blir det inn der. Nei, litt knotet der, nå skal vi se. Sånn. Der, nå går den inn i den kanalen som vi har her. Det kan bli litt trangt til tider, det spørs jo hvor langt fra hverandre vi har disse to stikningene våre. Jeg har jo lukket spilebåndet mitt foran. Nå er det bare viktig å få dyttet spil ganske godt foran, sånn at jeg kan sy igjen spilebåndet mitt her i siden. Sånn. Så nå ligger den spilen inni her, og helt frem i tuppen, sånn at jeg nå kan sy med en rett søm over her, uten å være redd for å treffe spilen som nå ligger der. Så det gjør jeg. Så nå har jeg sydd en liten runde med vanlig stinglengde, og da setter jeg den ned til 1, og så sier jeg en runde til. Sånn. Der. Da skal jeg klippe tråden. Og så kan jeg klippe av spilebåndet mitt her. Sånn. Og så gjør du nøyaktig det samme med den andre spilen.